Takk, president. Som representanten Moxnes sikkert har kjent meg, så regnes selvforsyningsgraden på kaloribasis i et normalt norsk kosthold. Og det inneholder langt mer enn det som produseres i Norge. Det som er faktum er at Norge tett på er selvforsynt med de produktene vi kan produsere i dette landet. Noe potensial er det på poteter, frukt og bær. Men ellers er vi faktisk selvforsynt med de produktene som det går an å produsere i dette landet. I tillegg så har vi veldig mye fisk. Og jeg må jo nesten spørre representanten Moxnes om han har lest proposisjonen. For det som er faktum, er hvertfall det som står der, hvis ikke Moxnes henter sine fakta fra andre kilder, så har selvforsyningsgraden gått opp. Spesielt på grunn av at den produserer mer korn. Og med flere år med reduksjon i selvforsyningsgraden, så har fôrandelen, norsk fôrandel, økt med 14% fra 2014 til 2017. Så jeg må nesten spørre representanten Moxnes, hvor henter du disse faktaene ifra? For det første er det sånn at vårt forslag handler om å øke forsyningsgraden til 50%, korrigert for importerte kraftfôrråvarer. Det er et helt avgjørende premiss. Så vet vi også at hvis vi produserer optimalt på alt tilgjengelig jordbruksareal, så kan vi øke selvforsyningsgraden med hele 6%. Så der er det noe å hente på det vi har av tilgjengelig areal per dags dato. Men det er helt åpenbart at hvis man skal øke graden ytterligere opp, så vil vi naturligvis også måtte diskutere endringer i kosthold, selvsagt, for å nå et enda høyere nivå. Så det er klart at de forholdene spiller også inn, men det er klart at vi også har muligheter på det som per dags dato er det tilgjengelige jordbruksarealet. Takk, president. Som representanten helt sikkert er kjent med, så er det mye av fôrkomponenter som hentes fra andre land i forhold til å få nok protein til den produksjonen vi har i dag. Det har forsket seg jo veldig mye i dag for å prøve å finne proteinkilder som kan tilføre fôret det vi trenger for å ha den produksjonen som vi har i dag. Og da er spørsmålet mitt til representanten Moxnes. Hva er svaret på at Norge per i dag ikke har nok proteinråvarer til fôrproduksjonen sin? Hvor skal vi hente det ifra? Moxnes. Altså de prinsippene vi går inn for ved at vi ønsker å redusere avhengigheten av importert kraft for, handler om å ta i bruk mer av arealet, ta i bruk mer av grasressursene vi har i Norge for å sørge for at vi kan sikre en produksjon som er bærekraftig og som også ivaretar beredskapen vår. At vi ikke er like avhengige av at det kommer et skip med soja fra Brasil hver måned. Det gjør at vi er i en sårbar situasjon, og det gjør også at vi er nødt til å ta i bruk det vi har av arealet på en bedre måte. Og hvis vi gjør det, kan vi altså øke selvforsyningsgraden med hele 6% ved å ta i bruk det som finnes av tilgjengelig jordbruksareal på en optimal måte. Så det er åpenbart noe å hente ut i det som er de norske beiteressursene.